I senaste vlogget visste jeg sinter om hvordan det at løa bilen heima. Flest kunne nøyast ved at løa bilen heima en større parst av tøyene. Det nevnt. Da jeg kom heim i arbeid, sette jeg bilen til at løa, og da jeg fest her om morgenen, kan jeg ta seg en frater. Og ikke vi er ferdig av bensinstø, bilen er alltid klar. Men til tøyer har vi bruk for at løa ut med allmenn og løysinnar. Det kan være at jeg får øren til havnar og skal kanskje sitte for at jeg har noen strøm til at gjøre noen grannar øren til græstan i landet nå. Etla er jo bare sitte for at jeg har noen strøm av bilen. Sjåvan det er det eisne som ikke har mulighet til å løa heima. Til dømes folk som bygger i leia og nøybån. Etla her som bilen ikke slipper så tatt til husen. De må så løa alle tøyna ut til allmenne løyesteiner. Det at løyesteiner er så vel strategisk plasseret, og til at Førjar er et relativt løyde land, gjør til at Førjar faktisk er et utmerket sted for elbiler. Det er generelt trusle av løyestøvn i Førjar. Det som man kallar for snærløying, det er at den allmenne støyene, det er den løystøyen som vi kommer til å sitte her i Rundhavik. Så gjerne det er det som man kallar for skjoutløying. Det er der man ser i havn, akkurat stedet utenfor Norrlandet-huset. Hette så løyeboksen i Rundhavik. Det er det som man kallar for en snærløyestø. Her er det trutja kabler knyttet av boksen som du sier. Det ene som heter 340 AC, det er biler som Renault, Zoe som bruker det. Og så har vi i midten det som heter 50 kW DC. Det er biler som til dømes med Nissan-bil, og det er lykke biler. Og så har vi en som heter 50 DC type 3, og det er biler som til dømes Hyundai og sånne biler. Da man skal først begynne løying, så trykker man lukke skjermen for å få løyvøy. Og så velger man den typen man skal bruke. Til min Nissan Leaf bruker jeg en her som heter Chademon, som er nummer 2. Klikker jeg her på en, så sier han det første som jeg skal gjøre. Jeg skal sette kabelen til bilen. Nu har vi så sett kabelen til. Her stender tilslutning OK. Så kan jeg trykke start. Og så ber han om ID-nummeret som er. Sett i måte her. Og nå ber han så at løa bilen. Og her ser jeg at bilen er settet til, og at alt er som det skal være. Og her ser jeg at løyen som begynner, jeg har 33% av batterien etter i bilen nå. Da jeg er så livrett løa, så kom jeg bare etter til baksen her på. Og her ser jeg så nå at nå 2 minutter ikke siden jeg største i løyensene. Vanligvis heter vi har steg langere. Men han vil levere nækka strømmen til bilen, og jeg kan bare trykke av stopp her. Så skal jeg etter bruke RFI-nummer eller spjaldre som er. Og så stekker hun løyensen automatisk. Så er bare etter som er at gjøre som det stender på skjermen her på. Ta kan stikke ut og sette det på plass etter. Og til det, så er løyingen gjort. Det vil si, jeg tar ikke stikker, hva du i, får mitt RFI det og jeg har på, største løyingsene, og tar jeg livet, gjør det samme omvendt rekkevidde. Så nevnt til det.
vanligvis självande så stilla man sig lata kanske en 15 till 20 minuter allt annat på hur snabbt passar ryman hur efter bilen och att ha nog sånt till att komma hem. Så sätter man annan till att löa hemma för resten. Ett annat som runt om allmänna löjstöjnar självande en häftighetskultur som elbilar må hava. Vi må minnas till att det inte så nekver snär löjestøyer til i färgen och tog kan det vara flera elbilar som skulle som standa boja efter att löa. Tog det en häftighetskultur att man så kött man liver så flyttar man bilen väck fra löjestøyna. Dette ikke et parkeringsplass for elbiler. Dette et plass man parkerer for et løa, og tar man livet til, så flyter man bilen etter. Enn det så at det gratis at løa vi allmenn løysteiner. Men SEV i gang til å finne en høskende prisavsetting, og det kommer nok i gilde helt kjøtt. Ja, og dette var så til om at løa i allmenn løysteiner. Nere under och så inne att den finner ett luncher till SEV. Här testente mera om hur det att löa i allmän löjstenar. Eisne då kort här som man kan söka kvar allmän löjstenar då. Till dömes en av sandöjterna vet jag som jag prövar och här västre och Flåvätlen. I Klaksvik och i Havn och här i Runavík och GT att här en solresa. Tack för det här.